Kjøkkenet er husets kanskje viktigste rom. Det er den sosiale møteplassen og husets hjerte. Når du skal bygge nytt kjøkken, da er det viktig at du planlegger godt. Når du skal planlegge kjøkken, tenk på hva du har og hva du savner. Har du for eksempel nok benkeplass og nok skapplass? Lag deg et budsjett, for prisforskjellene er enorme. Med hvilken stil skal du velge på kjøkkenet ditt? Og da vil jeg si, velg noe som er funksjonelt og noe som du kan leve med over tid. Ikke tenk alt for mye på trender. Bruk heller ulike materialer og farger på veggen mellom overskap og underskap. Det vil gjøre at kjøkkenet endrer seg når du blir litt lei. Mellom overskap og underskap så kan du gjerne bruke maling, og da kan du ha vaskbar maling. Vil du beskytte veggen litt ekstra, så setter du på en glassfront sånn som det er valgt her. Men et lite tips. Når du får nytt kjøkken, det bør jo passe med resten av boligen din. Men det aller beste tipset, det er å ta turen innom Excelbygg og se på kjøkken der og få hjelp av fagfolk.